Med pølser og kaffe var det en fornøyd gjeng som kunne ta den nye utegrillen ved rasteplassen ved Bongstadkjødna i Tysvær, nærmere i øyesyn. Ja, det er helt fantastisk. Det skoja med det at vi bestilte sola til klokka 10:30, og 10:55 så kom hun. Så vi har kontroll på det også. Neida, det er helt fantastisk. Og så masse folk, og i vår organisasjon så er jo alle i god satt alder. Og så allikevel så kommer de ned. Det er sånn at ja, jeg blir rørt, rett og slett. Turområdet er blitt svært populært. Gjennom flere år har LHL Tysvær og Bukken gradvis bygget opp området med trimapparat, benker og gapahuk. Bare grillen har manglet. Og det har vi ønsket oss så lenge, for det har vært litt besett at de har tent seg små bål på haugene her, og det har irritert meg, så jeg har vært nede og kostet. Og så fant vi ut at i stedet for at lokallaget skulle bruke 50 000 på en fest for noen få som kunne ha helsa til det, så gir vi altså 50 000 og har hatt frivillige som har stilt opp og sett opp grill, og den er godkjente, og jeg er sikker på alle kommer til å ha store glede av den. Ja, normalt sett så er det jo jubilanten som får, men her velger å gi. Ja, vi er veldig glad i å gi med. På denne plassen her så har vi vel brukt 350 000, og vi har sett ut benkeressen i kommunen, og vi skal, hvis årsmøtet er med på det, så skal vi også levere til de avdelingene som våre pasienter bruker på Haugesund sykehus. Så vi synes det er stas å kunne gi vekk i stedet for å få. Ordfører Sigmund Lier er en hyppig bruker av turområdet. Han er full av lovord over initiativet. Dette gir folkehelse, og som LHL og Tove Høgemark sier, de gir også folkehelse og gjør dugnad. Og vi har i kommunen imponert oss lenge og latt oss imponere over alle de tingene som de drar i gang og lager til gode arrangementer, og ikke minst hvordan de står opp for fellesskapet med å holde denne turløypen og andre ting ved like. Ja, hvor mye er du ute og går tur her? Nei, jeg bor rett oppe i hogget her, så her jeg skulle nok vært etter nyttår på nyttårsforsettet, så var jeg hver dag, og det holdt jeg på å gå an i sin hele måned, og så har jeg sluntret under da etter hvert så avstanden nyttår gikk, men jeg var senest her nå i helgen og gikk tur rundt Bongstadkjødna.